Hei du, her jeg igjen. Vet du hva et brev for noe? En gang skrev jeg et brev. Hør hva som skjedde. Mikkel Rev satt og skrev på ei lita tavle. Tavla sprakk, Mikkel skvatt, oi, oppi pappas flosshatt. Mikkel Rev skrev et brev, sendte det til månen. Månen sa hipp hurra, sendte det til Afrika. Afrika ville ikke ha det. Afrika, Afrika sendte det tilbake. Nei, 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 vil ikke ha det. Sånn gikk det. Kanskje du kan skrive et brev en gang? Ha det, vi ses.